Strategiske investeringer kan være en risiko, har vi hørt sjefene i EOS-tjenestene advare om. Men hvem er det egentlig som eier og styrer selskap i Norge? Det har NUPI sett nærmere på, og NUPI-direktør Ulf Sverdrup. Først av alt, det høres jo enkelt ut å finne ut hvem som eier et selskap. Hvordan er det i praksis? Det er veldig komplisert å finne ut og kartlegge det, men vi har bygd opp en database over det sammen med noen gode kollegaer, Morten Andersen og Hege Medin. Så vi har egentlig en ganske god oversikt nå som vi ikke hadde før. Og en viktig innsikt derfra er at eierskapet er veldig stort, så det utenlandskontrollerte foretak utgjør nesten 30% av norske foretak. Og også veldig mange av de av oss med arbeidere jobber i utenlandskontrollerte foretak. Og den veien frem til å finne ut det, kan du fortelle litt om den? Hva er slags utfordringer byr det på? Det handler om å kjøpe data for vår del. Altså, du må samle, hente inn data, bestille opp data fra ulike datakilder og koble de sammen, og så ivareta de hensynene som gjelder for datasikkerhet for det. Ja. Og nå sitter dere på databasen. Hva blir utviklingen videre? Da kan vi jo bryte ned og se på utvikling over tid, og vi kan bryte ned og se på eierskap innenfor ulike sektorer, innenfor ulike geografier, men også vite mer om disse foretakene. Det ene ting som vi ser allerede er at utenlandskontrollerte foretak, de er mer lønnsomme enn norskkontrollerte foretak, og de har også høyere grad av sysselsetting, og de vokser mer enn andre. En annen ting vi har sett er jo at klart de aller største andelen av foretakene er eid av amerikanere eller europeere. Men så ser vi også at en viss økning av foretak som er kontrollert av, kan du si, land som ikke land nødvendigvis, ikke stater, men selskap som er registrert i stater som vi ikke har sikkerhetspolitisk samarbeid med, for eksempel Russland og Kina. Og der er i Kina det som kanskje har klart høyest vekst, men andelen er liten. Hvordan plasserer Norge seg her i forhold til andre land? Altså, er det noen trender her? Ja, altså dette henger jo sammen med en generell trend i internasjonal økonomi om at egentlig to ting som har skjedd. Det ene er at det er ikke lenger Vesten som investerer i svakere utviklet deler av verden. Det er andre land som investerer i Vesten. Det er Gulfstatene, men også Kina investerer mye i USA og i Europa. Og spesielt etter 2010, kan man si. Og frem til 2018 har gått litt ned. Så investeringsstrømmene har egentlig snudd litt. Det andre er jo at verden er blitt, og økonomien er blitt veldig mye mer sammenvevd i verdikjeder, slik at det er mye tettere avhengighetsbånd. Mm. Og da har vi nettopp hatt en diskusjon på sikkerhetskonferansen om et mulig oppkjøp av en bedrift i Norge, Bergen Engines, og her er det mange dilemmaer ute og går, men regulering fra styresmaktene inn i næringslivet her, hva må en være bevisst på? For denne balansen her er ikke helt enkel. Ja, så vi kaller dette det liberale dilemma. Fordi at det å tiltrekke seg utenlandske investeringer, det er en ting som er viktig. Det gir kapital, det gir tilgang til teknologi, tilgang til kunnskap, talent, skaper arbeidsplasser. Og egentlig så ønsker vi å tiltrekke oss kapital og tiltrekke oss investorer. Og den enkelte aksjeeier i foretaket også ønsker ofte å by til høyestbydende, og det kan være en utlending. Sånn sett er det mange positive ting. Samtidig så ønsker man å skjerme noen legitime sikkerhetsinteresser. Og globalt så kan man si at man har hatt få reguleringer på investeringer. Det har vært egentlig ganske mye fritt frem. I løpet av de siste årene så har mange stater innført restriksjoner for å prøve å etablere en form for nasjonal kontroll. Og i Norge så fikk vi en sikkerhetslov i 2018 som også har en bestemmelse om eierskapskontroll. EU har det samme, Australia, USA, Kina har også. Og disse reguleringene er litt ulikt innrettet. Felles for det, at det er veldig vanskelig. Ja. Er det noen land som er kommet spesielt langt i dette reguleringsarbeidet? Ja, du kan si, jeg tror Australia og USA er kanskje de mest avanserte
Men de er også store land, og selv USA da, store land som kan sette noen tøffe krav. Australia har på en måte hatt veldig store erfaringer med håndtering av for eksempel kinesiske investeringer, så de har bygd opp mange erfaringer rundt det. Men de, Tyskland for eksempel, ruller ut veldig mange endringer i sine system nå. Det er noen begrensninger, vil jeg si, noen krevende avveininger rundt dette. Vi kaller dette tre ulike typer dilemma. Ja, det ene, ja, det ene er, kan jeg si, et slags la oss si et Ludvig fra Solan, Ludvig og Solan. Altså at du blir veldig engstelig, alt blir sikkerhet, og derfor så avskjermer man veldig mange investeringer, og så taper man økonomisk på det. Det andre er jo et slags Solan problem, at du tar alt for stor risiko, du er naiv og du vet ikke over risikoen. Så, men det tredje aspektet er et slags påskudd, at man bruker sikkerhet som et påskudd for å begrense noe, når man egentlig er opptatt av å etablere en form for økonomisk proteksjonisme, opptatt av å ha noe, sikre noen sosiale standarder eller miljøstandarder, etc. Og alle disse tingene er i spill. Ja. Så her er det absolutt feller å gå i, men hvis en da går inn og regulerer, hva er utfordringen, altså hva følger får det? Ja, altså det vi vet fra USA, Kanada og andre, ja, det er jo veldig sjeldent at man stopper en investering. Så det å ha en mekanisme i seg selv er jo forebyggende. Det andre er at det å ha informasjon om hva som er eierskapsstrukturene, hva er det som er sikringsverdig, og hvordan henger disse tingene sammen, det er veldig viktig. Og så må man ha gode prosedyrer for å gjøre evalueringene. Og jeg tror at kanskje det er litt av utfordringen med Bergen Engine-saken. Altså det er litt uklart, er dette sikringsverdig? Det er litt uklart om hva gjelder for varsling og informasjon, og det er litt uklart hvordan er man eventuelt skal forhandle om å si ok, noen kan overta noen del av selskapet, men kanskje andre deler skal skjermes, og hvordan skal det gjøres? Ja, så du er ikke enig med deg, så synes dette er en helt åpenbar sak som vi burde skjønt med en gang. Altså, jeg kjenner ikke tidssaken, så jeg skal være veldig forsiktig. Jeg har ikke lyst til å kommentere egentlig på en spesiell sak, men generelt så tror jeg det er viktig å si at dette er ingen enkle øvelser. Norge er nå i ferd med, og jeg vil tippe NSM er også involvert i det, og prøve å lage noen veiledere rundt hvordan skal vi håndtere de bestemmelsene som ligger i sikkerhetsloven rundt eierskap. Og det er ingen enkel øvelse. Og det vet vi, det er ikke særnorskt at det er vanskelig. Vi vet at dette er vanskelig også for alle andre land som er involvert i den øvelsen. Hva er den største risikoen ved for mye regulering? Nei, da kan man tape, altså vi vet at handel, vi vet at investeringer er en god ting, så da vil du jo tape de gevinstene, så prisen blir rett og slett høyere, kostnadene blir høyere, og vi blir mindre konkurransedyktige. Ikke sant? Men kan vi si, sikkerhetsrisikoen ved investeringer kan jo også være sammensatt, ikke sant? Det kan være at du mister tilgang til teknologi, at noen stjeler teknologien din eller et eller annet. Og vi står jo midt oppe i dette bildet nå, og ut fra det dere ser så langt med å samle denne databasen, er det noen tips du vil spille inn til når det gjelder investering utenlands? Altså, jeg tror det er viktig for først å være ærlig over litt om vanskelighetene ved det. Det andre er å prøve å være litt nyansert. Vi har også gjort en undersøkelse blant holdningene til utenlandske investeringer i alle nordiske land. Og den synes jeg er litt innsiktsfull, fordi da fant vi at de aller fleste ønsket var positivt til utenlandske investeringer. Spesielt fra investeringer fra EU-land. Og litt mer kritisk til investeringer fra USA, nei, fra Russland og fra Kina. Men samtidig så var det litt nyansert på hvilke sektorer det var ok å ha utenlandske investeringer. For eksempel det å ha utenlandske investeringer fra Kina innenfor detaljhandel. Det var ikke så problematisk som å ha det innenfor naturressurser. Så det synliggjør noe om at man må vite litt om hva er som er skjermingsverdig, hva er sikkerhetstrusselen, men det er åpenbart jagge vanskelig å spore et selskap som kanskje er registrert i Belgia, men som eies av noen som går i siste instans tilbake for eksempel til Kina eller til et annet land. Det er vanskelig å spore.
Og dere holder nå på med forskningsprosjektet, og lykke til videre, Ulf Sverdrup og NUPI med det.